Ja, her det kaldt, men vi skal til et sted hvor det veldig varmt, både kroppslig og sjelig og i det hele tatt. For RTV tok seg nemlig turen ned på varmestuen til Gerd og Evald Høyland før jul. Der hjalp vi til med litt pynting, og så fikk vi spise grøt sammen med Gerd og Evald og noen av guttene. Så jeg tror ikke jeg sier mer, jeg. Følg med selv. Nå var vi her på varmestuen igjen, men nå var det jo ekstra koselig her, for nå går det mot jul, og det ser ut som freden har lagt seg til her. Du serverer grøt, og du har pynta. Er du sliten nå? Nei, jeg har god hjelp. Ja, sånn som av meg, som bare flyr rundt og roter? Nei, vi kom jo på, vi skulle bare kose oss, og jeg sa jo det, jeg gjør det klart til dere kommer. Så noenlunde hjelp, så har vi pynta litt når dere kom da. Det var skikkelig koselig å være her i dag, så jeg kan godt tenke meg hvordan det er på julaften og sånn, når folk kommer. Hva er det du disker opp med i jula? Ja, jeg tror det skal være en liten hemmelighet på julaften, altså, for jeg er ikke helt sikker, men det blir noe skikkelig godt, altså. Kanskje pinnekjøtt og kålrabistappe eller ribba. Nå røpte jeg det jeg skulle gjerne ikke gjort. Ja, men du, det gjør jo ingenting, det vet du, for når folk sitter hjemme og ser på oss nå, så har det vært julaften, for vi jukser litt. Vi gjør sånn som hun kokka, vet du, på TV. Hun jukser alltid litt, så hun har jo alt klart. Nå, vet du, det må jeg jukse litt, men jeg har vært litt tidlig ute her på varmestuen og gjort litt tidligere jul da, for folk, for å få med dette her i juleprogrammet vårt. Vi synes jo det at dere fortjener jo en plass i det programmet, sånn som dere kaver hele året. Hvordan har det vært i 95? Føler du at dere har fått god hjelp, og at folk forstår at dere gjør en god jobb selv? Ja, det må jeg si. Vi har fått en voldsom respons, både fra foreninger og lag og butikker. Og i dag kom jo Fred Hansen med masse gode mat. Det var chips, og det var jus, og det var sjokolade, og den sjokoladen gjemte du godt for meg når jeg begynte å smatte og slike meg rundt munnen. Tok ingenting til han, jeg? Nei, den har jeg gjemt, for den tar ikke på fatet før julen. Jeg skal ikke ta en sjøl engang. Jeg har jo sagt det, så kommer en tur i jula. Jeg tar med ungene og drikker kaffe og kommer og besøker dere, for jeg tror at folk der ute i gata, folk ute blant de tusen hjem, de kan godt ta ungene med seg, komme en tur ned her, ta med seg en pose med noen pepperkaker, en pose med kaffe, og ta de med ned her, og så føle den varmen og den mottakelsen. Det tror jeg ikke en eneste unge i denne verden hadde hatt vondt av. Det tror jeg absolutt, for det er at de er veldig fine gutter når de kommer. Og hvis det er noen til lagerbok, så tar de alltid hensyn hvis det er unger med. Og jeg tror at hvis det hadde vært unger, ja, så hadde de syntes det hadde vært gøy. For en jul ned for ungerne, ikke sant? Og jeg er sikker på at de ungerne vil ikke gått etterpå. For de er veldig snille når det gjelder unger. Ja, vi gleder oss i hvert fall. Så nå skal vi overlate denne tronen. Dere har fått nye møbler her, og det ene med det andre er jo så flott. Og jeg vet du hva, jeg må få lov til å si det, altså jeg lovte jeg skulle si det, at vi hadde hatt gløgg her, og så vi spiste kaker. Vi vil ikke si hvor de kakene kom fra. Jo, det kan du godt gjøre. Det er ungene dine som har bakt seg, og de var bare nydelige. Du fikk ikke noen raserianfall etter å ha det spist i? Langt ifra, de var stikk motsatt. Ja, men jeg vil i hvert fall få lov til å rette en takk da, til Prix på hinna, som ga oss gløgg og pepperkaker og sånn. Og en annen ting, nå skal vi overlate denne stolen her til gemalen. Nå skal vi snakke litt med Evald. Evald, trenger vi ikke å si noe nærmere etternavn. Nå kjenner jo folk dere såpass godt etter at dere har deltatt en del på RTV og ute i media. Jeg skal si dere har fått ganske mye medieomslutning dette året her som har gått, men det trenger dere kanskje også. Ja, det er jo veldig kjekt at folk har oss i tankene. Jeg synes det gjør oss at vi kan gjøre en bedre innsats for det vi holder på med. Og til det sier jeg at dette her arbeidet, det gleder oss kolossalt mye på grunn av vi får gjøre det rene, de vasker seg, og vi har
klær til dem. Så jeg synes alt er perfekt. De får mat og suppe. Så kvelder nå i 95 kommer her, så da sitt TV, fotballkamp, Rosenborg, og så jeg synes det har vært en vellykket år som har gått gjennom. Jo, om du har noen ønsker for neste år, 1996, har du noen spesielle ønsker for hva som kunne ha skjedd der, hva som kan komme til å skje, hva dere trenger for eksempel? Ja, sånn sånn så også nå, så vet ikke jeg, det er ikke noe sånn på det materialismen og sånn noe, jeg er nøkteren og tar det nøkteren. Men selvfølgelig så hadde det jo vært noe for oss også at vi kunne fått en annen plass å være. Og at vi kunne fått vår egen til oss å stelle med. Det hadde vært mye kjekkere. Og vi får jo noen av disse her utliggende med oss av og til når de er såpass eit og at de kan gjøre noe. Så og vi formaner de og snakker med de og prøver stadig vekk. Du kan si at det er gjerne blir gjerne en masing, men jeg synes det at vi må ikke gi opp. Vi må stadig vekk minne dem på hva de lever med og hvordan de selv har det. De har det ikke så godt. Vi har truffet en del gutter og jenter i løpet av den dagen som vi har vært her i dag. De har kommet, og de har gått, og de har spist, og de har dusjet, og de har stelt seg. De er veldig rolige, veldig behagelige, høflige mennesker dette her. Ja, det må være det at de ble mottogen med vennlighet. Og de har jo ingenting å krangle med eller noe sånt. Hvis de er litt dårlig tumør eller noe sånt, vel, så går det jo an å holde med dem i det at det er rett det du ikke kan si, ja. Med hjertet med dem, kan du si, og får de i godt humør. Det er det som er viktigast da. Det er liksom ikke det at vi holder på retten vår, at det er sånn og sånn skal det være. Her skal de få lov til å være seg selv og gjøre det de vil. Og, føle at de er hjemme. Du har en tass på fanget her, det er den gipsen. Han går jo inn i inventaret her. Dette er Gerd og din sin. Han er sjalu han når jeg sitter og snakker med deg. Stemmer det. Han liker det ikke. Han vil helst ha meg alene. Ja. Kan vi ønske god jul kanskje til seerne? Ja. Lykke litt på mikrofonen. Ja. Er du så sjalu når jeg snakker litt med han far? Ja. Du, det ser ut som han har det veldig godt. Han er god og trent. Han har det godt, han. Får vi litt av alle som kommer innom og smaker litt her og der? Ja. Stemmer det. Han er det liksom maskotten til gutta og jentene, da? Ja, han er snill, da. Han vil helst stoppe på fanget på dem, og at de klapper han. Han er veldig uskjemt på den måten. Hvis de ikke de klapper han, så begynner han, og så kneger de på låret, eller neven, for å få dem til å klappe han. Koselig en liten tass. Ja, det er det. Men da, Eva, så får vi bare ønske dere et riktig godt nyttår, og så kommer vi tilbake igjen sånn ut på nyåret da, for vi må jo holde kontakten dette her. Ja, jeg er helt enig, jeg synes det er bra, og jeg også vil takke byens befolkning og handelsland og Lionsklubber, foreninger og lag, den vanlige befolkningen, alt det de har gjort for oss, og så vil jeg rette en tusen takk. Nå tok et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.